Det var en gang en mus, og den musa det var meg. Og ingen mus i verden har det så godt som jeg. Jeg rusler hele dagen med lua mi på snei. Og blir jeg tom i magen, så bare synger jeg faderull om deg. De andre samler nøtter og har i sine hus, men jeg vil heller være en liten og doven mus. Jeg har så mange venner i skog og mark og hei, og alle som jeg kjenner, de deler nok med meg. Faderull om deg. Når jeg blir bedt i selskap, så roper jeg hurra, for jeg vil gjerne spise og synge og være glad. Det er så godt å leve når man kan more seg. De andre de kan streve, men det vil ikke jeg. Faderull om deg. Hva syns du om den, sa klatremus stolt. Jeg vet ikke riktig, sa Morten. Den er veldig morsom, sa klatremus. Den er nok morsom, sa Morten. Men det er ikke en sånn vise som får en til å tenke, i dag skal vi være flinke gutter og samle mange nøtter. Nei vel, sa klatremus, det skal heller ikke være en sånn vise. Min vise skal være en fest- og selskapsvise som får en til å tenke, i dag skal vi være morsomme gutter og synge og more oss og spise mange nøtter. Men å plukke nøtter, det er noe helt annet. Du skulle heller lage en god nøtteplukkervise. Den ville være mer nyttig, sa Morten. Nytte meg her og nytte meg der. Noen er, og noen er ikke, sa klatremus. Hva han nå kunne mene med det. Forresten, sa han, ettersom du er min gode venn, så skal jeg gjerne dikte en riktig nøtteplukkervise til deg. Det var hyggelig, sa Morten. Ja, sa klatremus, og det skal bli en riktig streve- og arbeidsvise. Men den skal være bare for deg, og ikke for meg. Ja vel, sa Morten. Og så begynte klatremus å dikte, og snart hadde han de to første linjene ferdige. Vil du høre de to første linjene? Spurte han. Ja takk, sa Morten. Jeg vil samle nøtter fra morgen og til kveld. Det er fint, sa Morten. 15 til min tante, og 20 til meg selv. Ja, men jeg har ingen tante, sa Morten. Det gjør ingenting, sa klatremus. Tanten er der bare for diktningens skyld, sa han. Å nå, sa Morten. Og klatremus fortsatte å dikte de to neste linjene. Hør nå, sa han. Og Morten hørte. Så spiser jeg de 8, så blir det 12 tilbake. Dem vil jeg gi til klatremus, sa klatremus for smake. Nei, stopp, sa Morten. Den siste linjen passer ikke. Den er ganske god, sa klatremus. Nei, den passer ikke, sa Morten. Du må plukke nøttene dine selv. Den er der bare for diktningens skyld, sa klatremus. Men jeg kan godt dikte noe annet, sa han. Og så gjorde han det, og så var hele nøtteplukkervisen ferdig.